Vi har lenge savnet et slik godkjenningsordning og er veldig glad for at det er kommet på plass nå. Ja, vi mener at vi ser en forskjell i forhold til bransjen og seriøsitet i bransjen. Kanskje få ryddet opp i noen litt uryddige forhold. Jeg tror nå de må bli flinkere til å gjøre hjemmeleksen sin i forhold til dokumentasjon, internkontroller, og ikke minst at det er den riktige personen på riktig plass til riktig tid. Ordningen er veldig bra, og jeg håper jo at den er kommet for å bli. Så, men det må settes av tid til oppfølging, mer tid til oppfølging enn det vi har gjort før. Så nå er det ikke bare å følge opp kvaliteten, nå er det også å følge opp selve avtalen. Asker har nå 7 leverandører på markedet, og det er ikke alle som er like villige til å vise oss arbeidsavtaler og lønnsslipper. Og da blir jeg litt skeptisk. Det følger jeg opp med å avtale møter med de, hvor de har med seg, skal ha med seg arbeidsavtaler og lønnsslipper som jeg skal se. Få alle navnene på de som jobber i kommunen for dem. Og notere ned det jeg ser på arbeidsavtaler, at alt er ok. Det er 2200 virksomheter som er godkjent, og ytterligere 1000 virksomheter som holder på med kortbestilling til sine ansatte, som da vil bli godkjent når kortbestillingen er i orden. Det er ca. 300-400 virksomheter som har fått vedtak om avslag, og de har da ikke lov å drive lenger. I tillegg så har vi sendt varsel om avslag på ytterligere 600 virksomheter. Så ca. 25-30% er da ikke godkjent av de som søkte opprinnelig for et år siden. Vi ser jo at det er en bransje som har store utfordringer. Det er mye mangler når det gjelder arbeidskontrakter, plassering av arbeidstid, allmenngjort lønn, de mangler bedriftshelsetjeneste, de mangler verntjeneste, så det har vært mye veiledningsarbeid. I tillegg til at det har vært vanskelig med ID-kortbestillinger. Det er for at det skal lønne seg å drive i ordentlige former og selvsagt åpne markedet for våre medlemsbedrifter. Tenk at dette er en veldig stor ordning som skal igangsettes, så det er en bra begynnelse, men vi har fortsatt en god del som vi må få gjennom systemet. Ja, det er jo fordi at disse servicemedarbeiderne er jo ute hos kunder overalt, og for at kundene og andre skal vite at dette er arbeidstakere som har alt på stell og jobber i en lovlig virksomhet, så er det helt nødvendig at de bærer dette offentlige ID-kortet. Så det er effektivt? Ja, det er effektivt, og akkurat som vi har skilting av biler og sånn, så trenger vi også å ha en registrering, sånn at man vet hvem man har med å gjøre.